Stortingsmeldingen og rapporten presenterer et omfattende nordisk samarbeid. Noen hevder med rette at dette samarbeidet hadde fortjent større oppmerksomhet. Det ville ha vært nyttig og hyggelig, ikke minst for å legalisere arbeidet enda bedre, gi samarbeidet enda høyere prioritet, og ikke minst for å synliggjøre at Norden faktisk er en vinnerregion som Nordisk råds forsamling selv har valgt å fremstille Norden som. Ikke uventet er det en enstemmig innstilling fra komiteen i alle de tre sakene som behandles i dag. Det betyr ikke at det nødvendigvis hersker bred enighet om alle veivalg og prioriteringer som foretas, men på de viktigste områdene som går på fremtid preges posisjonen fra norsk side som nokså samstemt. La meg få understreke noen forhold som komiteen påpeker. Blant annet styrke den parlamentariske forankringen i det nordiske politiske samarbeid. Og grensehinderproblematikken. Her er det først og fremst i de respektive nasjonale parlament at forståelsen for nedbygging og fjerning av disse må være til stede. På dette området gjenstår det fortsatt et betydelig og omfattende arbeid, selv om det fra de nordiske ambassadørene i gåseøyne som jobber med saken, jobbes meget iherdig. Disse og øvrige Norden-entusiaster er det en ekstra grunn til å slå ring rundt, samtidig som vi må styrke motivasjonen for å fjerne hinder, rett og slett for å gjøre Norden enda mer konkurransedyktig og for å åpne for et betydelig innenlands indre marked i Norden. Et marked på 25 millioner innbyggere som kjent større enn eksempelvis vårt hjemlige på 4,8 millioner. Det videre i en økonomisk turbulent tid, i hvert fall hos våre øvrige Norden-venner, prisverdig at Norden prioriterer å styrke sitt eget Norden-samarbeid. Baltikum, Østersjø og Vest-Norden-samarbeidet er jo en del av vårt naboskap som vi må dyrke, og et samarbeid som etter hvert vil gi en betydelig gevinst. Det er også prisverdig at arbeidet i Barentsrådet og arbeidet med den nordlige dimensjonen følges opp, bl.a. via et nært parlamentarisk samarbeid med Russland. Et skår i gleden, og som virkelig får meg til å lure på om det er parlamentarikerne som bestemmer i det nordiske samarbeidet, er at Ministerrådet ikke har fulgt opp Nordisk råds meget tydelige erklæring. Etter initiativ fra daværende president i Nordisk råd, Dagfinn Høybråten, om å opprette et eget informasjonskontor i Minsk i Hviterussland. Hviterussland er kanskje Europas eneste gjenværende diktatur, og her må vår egen samarbeidsminister gi oss en forklaring på hvorfor ikke Nordisk rådbeslutning på dette området er fulgt opp. Det er gledelig at den tidligere store skepsisen overfor globaliseringsalternativet nå er snudd til noe positivt. Og la meg si noe konkret. Etter Høyres oppfatning ligger det i den siste rekommandasjonen klare råd og anbefaling med hensyn til hvordan Norden kan gjøre seg selv mer konkurransedyktig og snu og være mer synlig ute i den store verden. De prioriteringer som det legges opp til er tydelige, og makt Norden å kombinere dette med deler av Stoltenberg-utvalgets anbefalinger med hensyn til Nordens landenes utenrikspolitiske samarbeid, vil dette kunne bidra til at Nordisk råd som institusjon vil utvikle seg kraftig gjennom synlige resultater. Og det som kjent resultater også Nordisk råd skal bli vektet og målt etter. Fordi Norden i langt større grad bør kunne samarbeide ute. Utenrikstjeneste, virkemiddelapparat, bistandspolitikk, felles markedsføring osv. er noen eksempler på områder som kan gi felles betydelig synergi. I denne sammenhengen passer det derfor godt det danske formannskapsmodell for grønn vekst godt. Norden er en stormakt på energi, ikke bare fossil, som vi først og fremst hjemme er god på, også fornybar, som vi alle nordiske land er gode på. Og komiteen har i sine merknader i sterk grad understreket hvordan Norden selv i sterkere grad kan åpne sine egne grenser på dette området. Samtidig som grønn vekstbegrepet i nordisk forstand kan utvikle seg betydelig også som en felles nordisk business-satsing utenlands. Også innenfor forsvarssektoren gis det, som det pekes på i innstillingen, et betydelig rom for samhandling, hvor vi hver for oss er for
små teknologi og økonomi vil sette klare begrensninger, så vi har veldig mye felles arbeid å ta fatt på i det nordiske samarbeidet.